Ingeniørleksikonet forandrer måten ingeniørkunnskap og produksjon møtes på. Det en hybrid plattform som gir enkeltpersoner muligheter gjennom utdanning, samtidig som den styrker lokal industri og reduserer avhengighet av import. Utdanningsdelen tilbyr opplæring i 3D-printing, design og avansert produksjon, og utruster ingeniører, studenter og fagfolk med praktiske ferdigheter. Støttet av ekstern finansiering, reklame og partnerskap, sikrer det bred tilgang til kunnskap og praktisk erfaring. På industrisiden driver den et toppmoderne produksjonsanlegg som spesialiserer seg på produksjon på forespørsel. Ved å bruke avansert 3D-printing produserer den reservedeler av høy kvalitet, industrideler og spesialdesignede metallprodukter, inkludert smykker. Ved å fokusere på lokal produksjon forbedrer plattformen bærekraft og styrker industriell robusthet. Det som gjør denne modellen unik dens selvopprettholdende økosystem, hvor utdanningssektoren fremmer innovasjon, og industridivisjonen genererer inntekter for å støtte kontinuerlig opplæring og utvikling. Inntektsstrømmer inkluderer produksjon og salg av reservedeler, reklamesamarbeid, salg av spesialtilpassede metallprodukter og spesialisert teknisk opplæring. Ved å integrere utdanning, innovasjon og produksjon former ingeniørleksikonet en bærekraftig, uavhengig industriell fremtid. Mer enn bare en bedrift, det en bevegelse for å styrke ingeniører og drive lokal industri fremover. Bli med oss i å bygge fremtidens ingeniørkunst.